Lov meg ikke å le, sa Aksel, men jeg har tenkt som følger. Hva de viktigste erfaringene i mitt liv? Få høre. Det forbløffende, men de viktigste erfaringene i mitt eget liv er erfaringer jeg har hørt av andre. Aksel slo hendene ut mot gjestene i restauranten eller bistroen som Ben Josef insisterte på å kalle den. Andres erfaringer er med andre ord blitt mine erfaringer. Jeg skjønner allikevel ikke hvor du vil hen, sa Jonas. Jeg vil kanskje si at alle mennesker er vel så mye en ansamling av historier som av molekyler. Jeg er blant annet det jeg gjennom årene har lest. Det forsvinner ikke. Det avlæres i meg som et, hva skal jeg si, sediment. Så du tror at historiene du har hørt er like viktige som genene du har fått? Aksel fikk et betenkt uttrykk i ansiktet, slik man ofte får når man hører andre spissformulere sine egne tanker. Hvorfor ikke, sa han. Nei, hvorfor ikke, sa Jonas. Du mener altså at et menneske kan forandre seg også fordi det hører en bestemt historie? Nettopp. Kanskje livet er å samle på historier, sa Aksel, og samle seg et arsenal av gode fortellinger, slik at man kan bygge dem sammen på kompliserte måter som et DNA. Hvis du har rett, gjelder det ikke å manipulere genene, men historiene i livet, sa Jonas. Det er ikke rekkefølgen på baseparene, genene, man burde kartlegge, men rekkefølgen på historiene i et liv, sa Aksel. Og hvem vet, om man setter den sammen på en ny måte, kan man muligens få et annet liv. De satt en stund i taushet, fikk litt med hvert sitt tomme glass. Jonas så på klokken, Aksel nikket. Begge var litt brydde. David ser utover den øde sletten, mot støvskyen som snart har lagt seg etter de passerende stridsvognene. Det lukter honning og søt melk fra bakken. Krigen er slutt. Hitlerbarnet styrtet. For denne gang. Han tenker på det siste store maleriet sitt som han lot stille ut på en stor retrospektiv utstilling nylig. Bildet, lenge planlagt, viste et menneske med bøyd nakke, men med rak rygg. Som slepte seg fram mot en stor portal lignende triumfbuen som fylte mesteparten av flaten. Portalen var delt opp i 20 felter som alle viste forskjellige speilbilder av menneskeskikkelsen som kom subbende. Et bilde like komplekst som krigen, like krevende som freden. Han hadde kalt det speil. Han trodde på det, kunsten som en luftspeiling, noe som kunne påvirke menneskers kurs gjennom ørkenen. I portalens åpning var lerretet hvitt, umalt. Bildet hadde fått en kjølig mottagelse hos kritikerne. De hadde kalt det uferdig, sprikende og tvilende. David smiler ved tanken, skotter opp mot himmelen, blå som en akvamarin. Han liker den kritikken. Uferdig, sprikende og tvilende, det er der han befinner seg. Han
ville gå i graven som et spørsmålstegn. Bare halvferdig, med en forsinket begynnelse på en antydende skisse.